som sjeføkonom i Norges største bank, så er jeg alltid på jakt etter talenter som har sterke analytiske evner. Det er ikke så mye sol i Norge, men jeg er en optimistisk person, så selvsagt så har jeg startet et solenergiselskap. Grønn teknologi er viktig, men noe av det aller viktigste i vår tid er å få frem de riktige nyhetene. Det viktigste jeg sitter igjen med fra studien på NHH er den solide verktøykassa som jeg alltid får bruk for i alle de komplekse prosjekter jeg setter i gang med. Jeg bruker min kompetanse og min utdanning og MBA fra Handelshøyskolen til å utvikle nye konsepter inn mot topprestauranter og forbrukere. Jeg har NHH i Bergen å takke for veldig mye av det jeg bygger dette selskapet på. Som tidligere student på NHH, så forstår jeg hvertfall tallet jeg kikker på. Kontakter og bekjennskapen fra NHH har betydd alt. Mine år på NHH ga meg en solid bakgrunn for den jobben jeg gjør i dag. Og jeg elsker hver dag av den nye jobben min.